Hjertelig velkommen til topp 8, folkens. Vi er klare her på Escape. Vi har en kvartfinale til dere, og det er Miss Triggers egen badboy, Jon Magnus Christensen, som kommer til å sitte til venstre i bildet her. Og han skal spille mot Schubert Thomas Madland, som for øyeblikket er ute på tur. Og her ser vi gromgutten selv. Dette kommer til å bli en knakende god kvartfinale. Blårød Storm mot Monoblå Delver. Dette her er nødt til å bli stas. Det er fyrverkeri fra start til slutt, rett og slett. Og det er Thomas Madland som er andre side inn i topp 8. Han er on the play, han åpner friskt med en polluted delta. Jon Magnus, han vil gjerne vite hva som foregår, og spiller en Gitaxian Probe. Ser to snapcastere, en Cryptic Command, en Vapor Snag og en Disrupting Shoal. Så ikke så mye gas og press fra Madland. Ikke noe Madland. Gas, men han har Shoal og snapcaster, som da kan stoppe Pyromancer's Ascension, Thing in the Ice og Electromancer. Ja, to drops. Rett og slett to drops. Hvis du ville gjøre det enkelt. Jona trekker en sleight of hand av Gitaxian Probe. Sitter også med i hvert fall to Ascension på hånda, så vidt jeg kan se. Tror han bare går for en sleight of hand, og hvis Madland bestemmer seg for å shoal den, så er det ok? Ja. Og får han fritt leide til å resolve Ascension senere? Ja. Madland er på en mulligan til 6 her. Jon Magnus keepa 7 kort. Og i tillegg om det drå, så han er jo opp 2 allerede. Her kommer Sleight of Hand. Ja. Og jeg tror ikke Madland gjennom mot den. Nei, nei, det ser ikke sånn ut. Ser en Electromancer, så vidt jeg kan bedømme, og et ukjent kort. Og Madland, mens Jon Magnus tenker, så har han det litt artig. Jeg skal love deg at det er mye verbale sleivspark ute og går allerede. De kjenner hverandre godt, disse gutta her, og er en vennskapelig tone, selvfølgelig. Thomas Madland spiller Chaos Orb-game, som jeg liker å kalle det, når han flipper kort. Velger er å trekke før han fetcher. Finner overraskende nok en Basic Island i dette mer eller mindre monoblå dekket. Jeg tror det er den første dekken jeg har skytt som ikke bryr seg om når du fetcher. Altså, han tar like mye skade fra hva fetcher du har skytt. Ja, du har en bitte liten tynning av dekket hvis du fetcher før du trekker. Ja. Nå ønsker jo Madland egentlig å treffe Landrops her. Treffer i stedet en Serum Vision, som treffer en Delver. Ser Gitaxian Probe og Flooded Strand. Beholder Flooded Strand på topp, putter Probe på bunn. Så er det vel dessverre bare Jonas sin tur. Trekker et ritual. Type Pyretic. Ja, og her kommer det en Pyromancer's Ascension. Den tror jeg ikke skal få lov til å resolve. Jeg tror den skal showlast. Ja. Da har Jon Magnus kommet gjennom den Disrupting Shoalen han vet om. Ja. Det ville vært typisk Madland å trekke den til da. Men ja, det var jo en Flooded Strand på toppen selvfølgelig. Den visste vi om. Så nå tror jeg det er fritt fram for Jon Magnus neste runde å resolve en Pyromancer's Ascension. Ja, det kan virke sånn. Og det tar jo fortsatt litt tid derfra da, men det gjør det. Jeg vet ikke om Madland har så veldig mange måter å interagere med en Ascension på. Det er et godt spørsmål. Jeg tror ikke han har noen. Så det er litt sånn, når den først er på en måte i bordet, så må Madland egentlig bare prøve å vinne før Jon Magnus får den aktiv. Nå lyger vi litt da han har 3 Cryptic Commands, så kan du ta hans dem. Ja, det er sant. Det er ikke den beste posisjonen å være etter uansett, men må man så må man. Her har vi en klassisk 1-1 for 1. Jeg tror det er gameplanet til Thomas Madland nå, at han må bare prøve å flippe den på neste. Ja, og så er det bare å komme seg opp til Cryptic Mana og Bounce Pyromancer's Ascension på runde 4. Kunne jo kommet med et argument for å beholde Gitaxian Probe. Nei, det spiller jo ingen rolle, han har fetchet uansett. Ja. Der har vi Ascension. Ingen kontringer der.
kommer det en fetch. Mulig at vi skal cantrippes litt på Jon Magnus sin tur. Spiller med lekkere whiteboarded islands. Litt ekstra bad manner. Og skipper bare turen. Spiller nok rundt Shadow of Doubt, og det som han sikkert har fått med seg at Thomas spiller. Detection Probe reveals til Delver, som flipper til Insect eller Aberration. 3-2 Flyer. Rett inn i Probe. Rett i Probe. Ser Desperate Ritual, Pyretic Ritual, Monomorphos, Thought Scour og en Scalding Tarn. Thomas har kryptekommand på hånda. Ja. Så om han trekker land, så kan han få til... Kan han holde ut litt grann, kanskje counterbounce eller bounce draw, eller komme litt an på konteksten. Ja. 3 en island. Det er håp. Det er håp. Jeg tror det er håpet han spiller for. Jon Magnus ser nok garantert på en Thought Scour på en step her. Ønsker å få putt ut kort i graven, sånn at han kan få triggeret Ascension. Har vel allerede en Thought Scour i graven også, har han ikke? Spiller Zero Missions for å finne det fjerde landet. Det var en Probe. Scry ser Snapcaster Delver. Jeg tror begge dem skal til bunn. Ja, det spørs nok det også. Det kan sikkert gjøres et argument for å beholde Snapcaster, men jeg fristende. Tror ikke det. Jeg tror det er riktig, Thomas. Så har han, han har jo Proben. Ja. Den går til 14 her. Det er ikke så mye ny informasjon å hente. Disrupting Shroud. Ja. Med Vapor Snag. Ja. Det kan hende verd å shoal. Jeg vet ikke om man får brukt Snag til noe annet, nemlig. Nei. Jeg liker det, han gjør det. Ja. Magnussen er på 11. Det er ikke riktig to turer, men... Men det er ikke langt unna heller, en nei. Liten... Og hvis den fetcher, nå er den der ja. På to turer. Så tror jeg hvis Thomas nå trekker det fjellandet... Og har kryptik mana? Ja. Det spørs hva Jon Magnus klarer å gjøre denne runden din. Ser ut som vi kanskje skal begynne med en Mana Morphos, eller et ritual. Begynne Morphos, med en Morphos, ja. Blå og rødt. Det er en rimelig antakelse. Sleight of Hand. Ja. Fortsatt ingen trigger på Ascension her. Den får det fra Sleight of Hand. Det gjør han. Bruker sannsynligvis en blå fra poolen, flyter fortsatt en rød, trigger der, får en counter, skal se på topp 2. Electromancer og... Et ukjent kort. Nå gjemmer jeg det godt. En Thought Scour var det tydeligvis. Ja, da har vi aktiv Ascension her. Grapeshot og Ascension til graven. Trekker en Serum Vision. Da er vi i gang da. Det er vi. Nå har det to måneder til Radiat. Flyter en rød fra Mana Morphos. Ja. Og har da en Shivan Reef untapped.
Spørsmålet nå er vel litt om man skal ja, Serum velger å bare spille Serum Visions, ja. Så trekker en Mana Morphos. Ja. Har en rød. Tror ikke det er nok til å vinne den her runden. Jeg tror ikke han kan vinne den turen, men jeg tror han kan sette seg opp ganske godt. Ja. Trekker. Det er den andre Serum Vision som han resolver nå. Madland har gått ned i en slags klassisk Finkel pose med begge hendene på fjeset. Tar med ro her. Ja. Har ikke så veldig mye å legge til akkurat nå. En hvilende posisjon. Ja, nei. Du nyter synet av storm. I den grad det er mulig. Og da var det tur. Så hvis Thomas nå trekker en Cryptic Command. Nei, en Island mener. Det var nok ikke en Island. Det tror jeg ikke var det, nei. Da er det bare å slå for fem og håpe at Jon Magnus har brikka totalt. Psionic Blast var over nok. Ja, det hadde det. Men det er nok ikke det her. Close game. Det er tross for en vanskelig start for Madland. Mm. Vi begynner med en probe. Går til to. Shadow of Doubt. Interessant. Jeg tror ikke han får full nytte av den, det gamet her. Storm count nå oppe ved siden av Jon Magnus sin livstotal. Begynner med en Desperate Ritual. Storm count 2. Madland skal cycle i respons her. Kan håpe å finne. Godt spørsmål. Jonna flyter nå 6. Storm count er 3 på grunn av Shadow of Doubt fra Thomas. Thoughtscour får storm count opp til 4. Vi har en update fra dommer. Ja. Stian Larsen på Burn har slått Nikolai Orheim på rødgrønn Ponsa 2-0. Det må ha gått unna. Det gikk rimelig kjapt. I mellomtiden så er nå Jonna er godt i gang her. Storm count 5. Resolver en Serum Visions. Trekk 1. Scry 2. Har en kopi fra Ascension. Trekk 1. Scry 2. Har trukket Past in Flames også. Jonna viser Ritual, Past in Flames, Mana Morphos. Du skjønner hvor dette her går, skjønner du ikke det, Thomas? Thomas sier spille det ut. Ja, nei, det har god tid, jeg. Ritual. Får 3 mana, og så 3 mana til. Flytter 10 røde for øyeblikket. Mm. Bruker 2 av de. Kan vi fort lage seg 4 blå. Ja. Storm count 7. 2. Det resolver altså den første. Resolver den andre. Trakk av nye Mana Morphos. Pyretic Ritual. Storm count til 8. Mister 2. Opp til 12. Mana Morphos, ned 2 røde, kan fint gå opp 4 blå hvis han vil det, Storm count 9.
snart tom for terninger Jan her. Magnus tom for terninger. Ja, jeg tror jeg faktisk at han er. Da bruker han det nest best, fingeren til Thomas. Ja, fingeren til Thomas er det ingen innvendinger på, altså. Nei. Men jeg tror Madland innser at slaget er tapt med en passing flames her, så kommer han bare å fortsette å grave seg nedover til han finner en grapeshot, eller bare flashbacker den som er i, grapeshot i graveyard, den så som det er i graven, ja. Vi har også en ny oppdatering fra hoveddommer Håkon, som forteller at Kristoffer Reyes vinner 2-0 over Nils Håkon Delfin. Nils Håkon hadde et game loss dessverre inn i topp 8 på grunn av litt forsinket oppmøte. Nils Håkon tar nok det med knusende ro siden han allerede er kvalifisert til Invitational etter å ha vunnet en Open. Så da har vi da den første semifinalen vår vil da være Kristoffer Reyes mot nei, beklager, det er jeg som ser feil. Ja. Vi venter på oppdateringer for Mikael Gyhagen mot Markus Sørensen, og så er det da Thomas Madland mot Kristensen her. Ja. Her er Kristensen da opp igjen med en blåre storm. Det er vinneren da av den matchen her som skal møte Reyes. Ja, riktig. Her ser vi Thomas Madland dypt konsentrert naturligvis. Har vært mye på coverage her på Mystery Grand Open. Er vant med å spille foran kamera. Mm. Jeg for så vidt Jon Magnus også. Er ikke første gangen han sitter oppe i kroken her. Skal vi se på sideboardet? Vi skal kikke litt på hva de har å jobbe med. Skal vi starte med Thomas Madland? Madland har vi sett på litt tidligere i dag også. Da kan vi bare repetere at her har vi en J-spilleren. Vi har to Hibernation, to Threads of Disloyalty, tre Hercules Recall, to Geist of Saintcraft, to Redirect, to Commandeer og en Vedalken Shackles. Der var det ikke mye mot Storm. Var ikke det altså? Jeg tror det er to Geist og det er det. Jeg liker Geistene jeg også, bare for å ha litt ekstra press. Hexproof hjelper mot den targeted removalen som Jon Magnus kan spille. Mm. Har jo da Grapeshot og eventuelt også da kanskje Lightning Bolt ut av sideboardet hvis jeg ikke tar helt feil. Vi kan jo kikke litt hva som er å jobbe med her. Jon Magnus har da to Blood Moon, to Defense Grid and Pithing Needle, fire Lightning Bolt, to Thing in the Ice, to Echo and Truth og to Empty the Warrens. Jeg liker Thing her, jeg. Liker du Thing? Ja. Ja. Hvorfor ikke? For å kunne... Jeg tror jeg er enig med det. Ja. Thing virker bra, du kan bounce alle dyra til Thomas. Ja. Han har ikke noen gode måter å svare på. Nei. Ulempa er at det er nok en tomannerspill. Det er sant. Jeg liker også Defense Grid. Ja, kanskje det. Heller ikke dum. Jeg tror Defense Grid kommer inn mot alle blå decks. På auto. Ja, ok. Ja, jeg kan se det. Ellers så tror jeg kanskje han tar inn bolta for å stoppe dyra. Ja, litt sånn avhengig av hvor mange, eller hvordan han ser truslene til Madland. Mm. Han kjenner jo delverne. Det er vanskelig å bolte Thing in the Ice. Ja. Men, og så er det da Snapcaster Mage og Vendilion Click som også er de andre truslene til Madland. Mm. Det er et godt poeng der. Thomas Madland spiller også Thing in the Ice. Ja. Og Jon Magnus sin Thing in the Ice kan ikke bounce Thing in the Ice. Det kan han ikke. For de er horrors begge to. Ja. Så det blir spennende å se hva de tar. Thing Mirror. Da tror jeg er støttet den Thingen som har flest spills bakom seg. Ja, det er noe der altså. Blood Moon er i hvert fall ikke noe side in her. Har ingen plass i denne matchupen. Det er stort sett bare Basic Islands borte hos Madland. Bortsett fra den bitte lille hvite splashen. Mm. Og det er for Geist. Det er kun for Geist. Jeg tror begge spillere sideboarder rimelig lett. Ja, det tror nok jeg også. Storm er jo et kombodekk. Mm. Og da skal du aldri sideboarde for hardt, for da mister du plutselig hele komboen. Da må du i så fall ha et fullt transformerende sideboard. Ja, og det har ikke Jon Magnus her. Det har han ikke. Det trekkes 7 kort på begge sider av bordet. Thomas Madland on the play. Håper at han slipper å mulligan denne gangen. Det
Ser litt land light ut her borte, dessverre. Det skyldes jo null land. Og den går tilbake. Jo, Magnus betrakter sine syv. Tilsynelatende fornøyd. Virka som en oppgitt sa ja. Ja, litt sånn jeg søren heller. Ja. On the draw, det går fint det. Ja. For et ekstra kort, det går sikkert bra. Det man trenger er alltid på toppen av dekket. Det er sant. Skal vi se om Thomas Madland finner seks gode. Hadde vært hyggelig da. For kampens del. Spiller fortsatt best av tre i topp åtte her. Jon Magnus er på matchball allerede. Det er en island. Ser også en remand, en geist, en psionic blast, en klikk og en disrupting show. Velger å keepe og se på scryen her. Lenge på topp. Gjør det, nesten, så, men litt hvilende. Så litt nølende, så vet jeg. Ja. Kan det være en Delvey, for eksempel? Det kan være det. Jeg vet ikke om jeg har ville haft et andre kort eller et land på toppen. Nei. Det er vanskelig å si. Jeg tror heller ikke det, altså. En Delvey kan være fristende, men som vi har skitt hele tiden, da, så flipper han jo ikke. Jeg flipper ikke måleren. Så... Serien Visions for Jon Magnus. Så ut som en Pyretic Ritual, serien Desperate Ritual og et ukjent kort. Begge går til bunnen. Og turen går tilbake til Madland. Og det var en Ritaxian Probe, ja. Ok. Så da tenker jeg vel at jeg får det samme kortet, men informasjon i tillegg. Dobbel Electromancer, Empty the Warrens, Thought Scour, Double Bolt og en Ascension. Så vi ser at Jon Magnus har ikke det andre landet enn han heller. Kan det bli litt interessant dette her? Der er det andre landet. Det var akkurat det Thomas Madland ville ha. Og Jon Magnus jagger Jonna også. Trakler han nå. Da får vi en match altså. Kjenner jeg om to det er rett nå, så er det... Jagger jo, er du heldig. Ja, ja, ja. Litt tvilende med fetchen på stack. Tenk om Madland hadde Shadow of Doubt klar. Det hadde vært voldsomt her. Så er det da spørsmålet for Jon Magnus om han skal gå for Electromancer eller Ascension, og det ser ut til at det er Electromancer han går for. Den har han jo også en backup for, men det er uansett bare Remand han møter. Remand trekker Madland inn i en kryptikk, slår det fra toppen, da får han hentet det hvite landet sitt for å spille Geist. Ja. Jeg tror han er nødt til det. Det er, den, ja, det er ikke så mye å lure på. Det er den raskeste klokka han har. Det representerer da 6 skade i turen, Geist of St. Craft. Plutselig så blir monoblå delver til monoblå med et hint av hvit. Jeg vil tro Jon Magnus er kjent med at han spiller Geist fra sideboardet. Ja, ja. Geist kan da ikke blokkes, nei, ikke boltes. Den kan ikke boltes, den kan definitivt blokkes, men da ja, må du ha noe å blokke den med. Ja, og engelen som den produserer er også vanskelig å bolte. Ja. Så det her representerer solid klokk for Thomas Madland. Vi vet jo at Jon Magnus sitter med dobbelt elektromanser og er sikkert villig til å putte en av dem foran Geist. Helt sikkert. Begynner med en Manamorphose her.
spørste om Jon Magnus går for å produsere mest mulig Storm og spille en Empty the Warrens. Kan tenkes, eller så ser han etter et land. Det kan også være det han skjøter. Ser ut så det bare en Electromancer, ja. Har ikke det tredje landet. Shoal av toppen for Madland. Ja, og han har en Psionic Blast på hånda. Ja. Så han kan blaste Electromancer. Det virker helt ok her. Ja. Jon Magnus vefta oppgitt med henne og lurer på hva er det her for noe. Er det et modern legal kort? Madland tar 2, Electromancer tar 4. Og så kommer Jona til å ta 6 skade fra Geist og en engel. Nede på 10 liv allerede, trekker Grapeshot av toppen. Så vet vi at Thomas har en Disrupting Shoal. Ja. Så hvis han nå har noe å pare den med, antageligvis en CMC2. Du shoaler nok en ny Electromancer her, tror jeg. Det tror jeg du gjør. Han har ikke noe annet svar på dem. Nei, planen nå er bare å vinne med Geist. Ja. Hvor mange elektromansere kan han ha, ikke sant? Svaret er 4, men etter å ha sett den første. Ja. Han har Hal Thomas dobbelt shoal på han da. Det tror jeg. Kan du shoale pitcher shoal to shoal? Ja. Ja. Kommer en skjøt og be om land. Miller en Rainforest og en Lightning Bolt. Så ikke hva han trakk. Det ser ut som en Past in Flames. Var en sjanse å ta. Her kommer da Serum Vision så. Dette er jo backup-planen i stedet for Electromancer. Treffer nå en Basic Island. Se på en Desperate Ritual og et ukjent kort. Jeg tror ikke Jon Magnus får gjort så mye med denne runden her. Nei. Hannas ser ganske rev ut. Skal nok bare få lagt en island. Scryer topp. Ja. Det kom den islands, det har en kryptikk tilgjengelig også. Ja. Innenfor 6 skade. Ja. Da, ned til 4, og nå er det counter-backup på både den ene og den andre måten her. Og nå tror jeg ikke Thomas Madland bryr seg om Jon Magnus prøver å resolve en elektromancer heller. Nei. Hva er planen her nå? Er det å se hvor mye kister man klarer? Ja, jeg vet ikke helt. Kanskje. Bare generere masse blokkere. Det hjelper ikke da, med tanke på at han får en engler i fjeset uansett. Ja. Desperate Ritual. Nei, jeg tror ikke Jon Magnus kommer seg ut av det her. Ja, det spørs. Sender bare turen tilbake. Basic Island av toppen. Oi, hva? Ja, han skal discard. Han skal discard, ja. Ut og slå. Thomas inn for 6. Kunne håpet at han misset engeltriggeren. Ja, så nå er det Disparate Ritual inn i Bolt. Ja, jeg tror Bolt nummer 2 blir Cryptic Commander, eventuelt Ritual. Ja, eller Shoal Pitcher. Ja, det holder også. Det er mer eller nok. Da er plutselig Madland
Har han plutselig tatt dette her til 1-1? Da får vi et game 3 da. Ser vi har litt tilskuere rundt her også nå. Det har begynt å roe seg litt ned på Escape selvfølgelig. Det er sent på dagen og mange er slitne. Thomas Madland inkludert tror jeg, men... Du ser på begge to bare sitte her og flire, har det artig. Det er nok ganske god stemning altså, det tror jeg. Så... Vinneren her skulle møte da Kristoffer Reyes, ja, som er på en eller annen agro-variant, er han ikke? Vi kan se... Vi har litt dekklister på topp 8 her. Kristoffer Reyes er på Naya Burn. Naya Burn er et dekk vi har sett opp til flere ganger tidligere i dag. Ja. Og et dekk som har plassert to stykk i en semifinale, så ja. Uansett så får vi det en gang til. Vi kan godt raskt jobbe oss gjennom hvem det er som faktisk spiller topp 8 litt mer systematisk etter Swissen. Så hadde vi altså Mikael Gjagen på førsteplass, Thomas Madland på andre, Kristoffer Eis på tredje, Stian Larsen på fjerde, Nikolai Oreheim på femte, Nils Håkon Delfin på sjette, Jon Magnus Kristensen på sjuende og Markus Sørensen på åttende. Nå får vi nå en ny oppdatering fra hoveddommer Håkon her, og det er at Mikael Gjagen vinner 2-0 over Markus Sørensen. Og Mikael trodde han hadde en skikkelig dårlig matchup inn i topp 8, så han er nok kjempefornøyd med den seieren. Ja. Skal da møte Stian Larsen. Det skal han. På Naya Burn. På Naya Burn. Ja. Så det er... Naya Burn mot Blårød... Battle Rage. Battle Rage. Det kan bli spennende. Så venter da Kristoffer Reyes på vinneren av den matchen her. Det blir noe da altså Jon Magnus on the play her har allerede presentert dekket. Vi håper på en 7 keep på begge sider her. Jeg tror ikke matchupen endrer seg drastisk mellom draw og play for Jon Magnus en del i matchupen her. Nei. Thomas er nok glad i å være on the play hvis han Thomas kan. Thomas er nok glad i å være on the play, for da, det betyr at han kan ga tur en delver. Ja. Mens for Jon Magnus så tror jeg ikke det er like viktig å være on the play. Så Thomas Madland spiller ingen spell snares. Så, altså han får ikke kontra disse ascensionene på den måten. Nei. Madland venter med å se på sjueren her helt til Jon Magnus har bestemt seg. Har ikke lyst til å gi bort noen informasjon. Jon Magnus tenker lenge. Se om vi får det vi internt kaller en Jonna-keep, og det gjorde vi ikke, altså det ble en mulligan. 7 kort for Madland. Ser en Flooded Strand, Psionic Blast, Basic Island med flere. Skjøs han er fornøyd med de 7. Gliser litt her, Thomas. Kan virke som at han har holdt sine 7, ja. Ja. Putt noe moro på topp. 6 gode, ja. Skal vi se. Ja da, keeper, scryer. Ja, vi er land og sleight of hand og zero missions, så det er han som kan... Cantrippa seg gjennom livet her. Tops. Ja. Reef Vision, det er en grei åpning det. Jeg tror det er en åpning Thomas Madland er fornøyd med. Shivan Reef er gratis skade. Det er sant. Det kan være relevant her. Det blir en bunn på Serum Vision. Det er også alltid hyggelig å se når man spiller mot et Vision deck. Detaxian Pro var drawn for Madland. Begynner også med en Serum Vision. Har Detaxian Pro på handen?
Var det redirect han trakk av toppen der? Jeg tror det. Ja. Gå for en toppen, og turen går vel da fort tilbake Jeg til tror han Jon spiller Magnus. probe. Aha, han skal spille probe her også, ja. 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 Ser Misty Rainforest, Past in Flames, Electromancer, Bolt og en Sleight of Hand. Det her er små ting, men jeg tror jeg har likt å spille proben først for å få informasjon før jeg scryer med Zero Missions. Ja, sånn at du vet hva du ønsker deg. Ja. Skal Thomas og Madland få redirecta en Bolt-game her, kanskje? Ja, det har vært litt koselig. Så, som en Puretic Ritual av toppen. Skal hente en Steamens her. Der er vel fort bare en Electromancer, er det ikke? Ja. Og hvorfor ikke? Thomas Madland har ikke så mange måter å håndtere den på. Det er Psionic Blast. Eventuelt Vapor Snag. Jeg kan fort se for meg at han har kuttet i Vapor Snags ja. Etter sideboard. Shoal Pitch Redirect? Ja. Ja da, der fant vi bruken for Redirect. Bare maksimere to dropsa for å ha ting å pitche til Shoal. Thing in the Ice av toppen. Thing in the Ice. Nå har han Zero Mission, så det er spørsmålet om han har tenkt på hva som er en av dem han ville spille først. Ja. Here's the thing. Det er nok en OK sekvensering for å fjerne en counter fra Thing in the Ice med Zero Missions. Ønsker å gi en klokke her til Jon Magnus. Mana Morphos. Flytter, det jeg antar er to blå nå, egentlig. Jeg er litt, eller litt usikker, faktisk. Det kan være... Ja, det er nok blå han går for ja. Sleight of Hand. Så det her er nok en setup-runde. Ja. Basic Island og et ukjent kort. Pyromancer Ascension, hva? Det var det. Den siste mana for han ikke brukte noe. Snapcaster av toppen for Thomas. Det er vel fort å hente seg litt blå-hvit mana her, bare for å ha det. Det tror jeg er rett. Sånn i tilfelle Geist. Det er ikke noe skade å ikke, eller å ikke gjøre det i hvert fall. Jo, Magnus har ikke tatt inn Blood Moons her. Det ville vært galskap. Ja. Selv med Blood Moons så vil Thomas fortsatt ha tilgang på dobbelt blå. Ja. Begynner med en Serum Vision. Nok en snapcaster. Ja. Og begge til bunns.
Pyromancer Ascension. Har Thomas Mantlandet svar på det? Ja da. Har en remand, tikker ned ting, trekker et kort. Ja, vent nå litt. Trakk ikke for remand. Det skal være en dommer som ser på dette her, men tror vi skal prøve å få... Skal vi se. Da har vi dommer inn. Ja, da setter vi tilbake Håkon til Buas. Håkon er på saken. Håkon er på saken. Det ser vi så der var altså at Thomas Madland spilte en remand og trakk ikke for det kortet. Mm. Og pådrar seg da sikkert en liten advarsel, tenker jeg, men det burde være en grei fiks. Ja. Det er et kort han uanskytt. Det kortet han trakk i drawstep vil han uanskytte trekt fra remanden. Ja, og så det er nok bare en warning, og så beskjører man trekk et ekstra kort. Ja. Det er vel fort en advarsel til begge spillere, siden dette her er jo ikke, det er ikke noe man kan glemme. Dette Nei. Er bare en del av det å spille en remand. Mhm. Så det ser ut at det er det som blir fiksen her også. Det trekkes da et ekstra kort, ja. Og så resolves en Gitaxian Probe, og alt er vel her i verden. Ser Pyromancer's Ascension, to Lightning Bolts, Desperate Ritual, Pyretic Ritual og Past in Flames. Og jeg tror det Thomas Madland nå vil ha, er en ekstra island. Ja. For å kunne ha sterkast i remand. Det er akkurat det han vil se. Og så vil han spille en ny spill, flippe Thing in the Ice, ta tilbake sin egen snapcaster, og slå med Thing in the Ice. Det er ganske koselig da. Nå ble jeg litt varm om hjertet. Nå varm om hjerterotet her. Sånn er det å spille blått, vet du. Finner nok ikke en island dessverre, men det ser ut som en Shadow of Doubt. Ja. Den tror jeg ikke er så mye som Thomas ønsker. Jeg tror Madland her vurderer noen snapcaster inn i en cantrip. Bare for å fortsette å treffe landdrop, så komme til det punktet hvor han kan gjøre sånne value plays. Ender opp med å ikke gjøre det. Ascension på stack. Ja, Jon Magnus Berg får jeg lov den gangen her. Ja. Ok, det er greit. Ja. Står altså 1-1 her i kvartfinalen. Det her liker jeg. Bare cycle Shadow of Doubt. Ja. Men hvis han hadde gjort det på egen tur, så kunne han resolva den delveren også. Ja, men vil du det? Jeg vet ikke. Der har vi nok en island. Mm. Og nå har han Cryptic Command. Ja. Så nå kan han bare vette. Vel, ingen grunn til å forhaste seg her nå, men Nei. Bare sette opp... for Cryptic, og så begynne å slå for 7 neste tur. Mm. Og hvis Jon Magnus må ta noe pain her, så er det fort en to-turs klokke. Mm. Jon Magnus treffer ikke landdrops her. Jon Magnus vil... Vil bort fra bordet en liten runde. Da kan vi jo anta at det skyldes en judge call. Da kan vi jo sette tilbake til bua. Vi har foreløpig ingen nye oppdateringer. Vi kan jo bare repetere at det altså er Kristoffer Reyes som har slått Nils Håkon Delfin 2-0 og er klar for semifinalen mot vinneren av nåværende match mellom Jon Magnus og Thomas. Stian Larsen 2-0 mot Nikolai Orei. Så Mikael Gyhagen som da vinner mot Markus Sørensen 2-0. Så der har vi nok en semifinale som allerede er i gang mellom Mikael Gyhagen og Stian Larsen. Kommer tilbake med oppdateringer der så fort vi vet noe mer. I mellomtida så tror jeg Jon Magnus er opptatt med å stille et dommespørsmål litt bort fra bordet. Mm. Det er selvfølgelig noe man har lov til å si. Jeg ønsker å be om litt ekstra info, og ja. Som jeg ikke vil at motstanderen min skal høre. Som det kan være fullt lovlig. Fullt lovlig, anbefales på det varmeste. Jeg må si at jeg liker Madland sin posisjon akkurat nå. Har mye counter magic. Det er jeg også. Jeg tror hvis Jon Magnus nå har en Gitaxian Probe i handa, ja. Som jeg tror han har. Så liker jeg Thomas i posisjon med å lette en resolve. Mm. Og så hvis Jon Magnus spiller en ny spill, uten å legge land, så kryptikker du med Counterbounce Ascension. Ja. Og Jon Magnus er tilbake her. Vi får nå se hvordan han velger å angripe turen. Begynner med en probe. Prober seg selv ned til 13.
Snap, Snap, Delver, Psionic Blast, Cryptic Command. Skal selvfølgelig notere ned den informasjonen. Litt å tenke på dette her. Tror Jitaxian Probe er det verste feelbad-kortet jeg spiller, for hver gang jeg ser på hånda til motstanderen min, så tror jeg at jeg spiller Thoughtseize. Så sier jeg vil ha den, og så får jeg ikke lov til å ta den. Ja. Mener bestemt at vi burde printet en Phyrexian Mana av Thoughtseize. Det hadde ikke vært brukt i det hele tatt. Da burde han ha tillatt å spille Mental Misstep i tillegg. Det hadde kanskje gått. Ser det ikke ut som Jon Magnus trøkk et land? Nei. Sitter fortsatt fast her, dessverre. Trøkk en ny probe. Vil du da kunne fortsette å prøve å grave etter landet? Ja. Vil du også kunne putte inn... Går det til 11? Ja. Og med Thomas som har en psionic blast i handen. Ja, det er skummelt. Så... Så er du ganske død, da. Du er død. Gå for Zero Missions. Det tror jeg at man skal lett resolve. Det er helt i orden, tenker jeg. Det Thomas kan gjøre, så klart, er å Cryptic Command det player vi diskuterte nå. Da hindrer du Jon Magnus til å få land. Trekker landet nå, i hvert fall. Mm. Spørsmålet er om det ikke er litt sent, og det er dessuten en Shivan Reef. Blårød Painland. Ser ut som en toppbund. Nå er vi balls to the wall her. Oi. Så hvis Jon Magnus får resolve det spillet her, så har vi Active Ascension. Det har vi. Da vil neste spill bli dublet. Ja. Og det kommer til å være en ritual, så jeg liker det Thomas nå gjør. Han skal bounce Ascension. Ja. Og kontre probe, antar jeg. Det vil jeg tro. Og så ser han nå da på en Thing-trigger. Det kan, og hen han velger å si bounce draw. Ja. Jeg tror ikke han... Få så god bruk for korta sin. Han har samme kort i handa uansett. Så jeg liker noe counter draw bedre. Ser ut at Jon Magnus skal gå for en double bolt i respons her. Ja. Det virker absolutt rimelig. Så resolver Cryptic Command, ja. Counter Probe, Bouncer Ascension. Og plutselig nå så får vi et litt lengre game her. Vi er det. Ja. Den nye Thing in the Ice. Kan gå dobbelt Thing da. Jeg tror ikke du spiller den. Det er ikke Legendary, gjerne det. Neida. Ja. Men nå er vi på Snap Remand-planen, er vi ikke? Ja. Han har to snapkaster major i spill. Nei, han da. Ja. Så han kan snapkaste remand nå, kjøpe en runde, slå for to, ja. Og så spiller seg en nykblast. Skal trekke for den, ja. Det gjorde han. Mm.
Og det Jon Magnus nå ser om, er vel om det er flere remounts i Graveyard. Og så skal det leses litt på Disrupting Show da. Flooded Strand. Det var en god draw. Det var det. Du slår vel bare med to, og så holder du Disrupting Show hardcast opp. Ja, hvorfor ikke? Skal ikke glemme den modusen til det kortet. Desperate Ritual er toppen for Jona. Som sikkert begynner å bli ganske desperat her. Det er en desperat situasjon, nei. Her kommer et ritual. Stormcount er en. Ser ut som Jona kanskje har tenkt å prøve å gå litt desperat over dette her. Ja, vel å pitch. Madland har en veldig aggressiv linje her nå, velger ikke å hardcaste. Blå, blå X er det ikke? Ja. Ja. Okay. Han da Psionic Blastet ned ja, til... Ja, og så har han snapkastet Psionic Blastet sin tur. Ja. Og det var gamet. Det er nok det, altså. Tror du skal slå første modellen? Derfor gjør det. Ja, ja, nei, rett skal være rett her. Men først, en basic. Først en basic. Viktig å begynne med basics. Sånn er, gjelder i alt, det. Gå til 1, skru av Shivering Reefene dine, spille Snapcaster, ja. Psionic Blast, og der kommer håndtrykket. Thomas Madland med til applaus, ja. Vinner kvartfinalen her mot kamerat Jon Magnus Christensen. Gratulerer til Thomas. Vi får se han igjen i semifinalen, men jeg vet ikke om vi får se akkurat han. Vi skal kikke ut og se hvordan det ligger han i den andre semifinalen. Hvis den andre semifinalen har startet, så... Så spørsmålet ikke Madland bare blir sittende her også. Ja. Vi kan i hvert fall enn så lenge ta en liten pause, og så kommer vi straks tilbake med en semifinale her fra Escape.